Hei sammen folkens, og velkommen tilbake til enda en ny episode av Minecraft Ultra Hardcore på kanalen. Og vi er i dag klare til å ta vanntempelet. Boss nummer to altså, som vi skal klare på Ultra Hardcore mode. Og jeg er litt grann nervøs i dag også. Fordi dette er en boss som jeg har tatt minst ganger. Jeg har bare tatt den en gang før, og det var i Village Quest. Og da var vi jo tre stykker, og vi hadde jo regen og alt mulig rart. Så det var jo egentlig ganske enkelt. Men det var jo fordi vi var tre. Det var litt andre omstendigheter. Og jeg vet at det er veldig lett å ta mye damage i vanntempelet, fordi det er så mange av de fiskene der, de guardiansa, de tar veldig mye skade på deg da. Og de kommer litt sånn snikende, man merker ikke alltid at man tar mye damage hvis de kan se deg og sånn. Men det er derfor vi har usynlighetsdrikke, usynlighetspotion. Så de ikke skal se oss. Men problemet med det er at da kan vi ikke ha på armor. Fordi da kan de se oss hvis vi har på armor. Så vi er nødt til å ta av den. Forhåpentligvis kan jeg beholde skoa. Jeg tror jeg kan beholde altså en armor ting uten at de kan se meg. Så da vil jeg gjerne beholde skoa på grunn av Death Strider. Ok, her er vi. Her er tempelet. Yes. Strategien min er vel at jeg kommer ikke til å dra så innmari nærme før jeg tar og drikker de potionene mine. Jeg tar det litt på avstand, sånn at jeg er sikker på at de ikke kan se meg før vi er usynlige. For ellers så hjelper ikke den potionen i det hele tatt. Fordi hvis de har sett det, så tror jeg det ikke hjelper. Ja. La oss begynne med å strippe litt. Åh, det her er skummelt, spesielt hvis de ser meg, så kan de jo faktisk drepe meg på et par slag. Alright, nå har vi både water breathing og invisibility og night wish. Så skal vi se. Og de lager så skumle lyder. Ok. Jeg tror... Ok, her er vi innenfor ørevidde, hvertfall. Er det ikke her som er åpningen? So far so good, hvertfall. De kan ikke se meg. Ok. Her var det jo sperra. Var det ikke her som var inngangen? Kanskje det er på andre siden? Wow! Det er like skummelt hver eneste gang det der skjer. Mining fatigue får vi uansett. Om vi er usynlige eller ikke. Så... Det er derfor det går ikke an å mine noe her. Det var generert ganske inne i fjellet, virker det som. Det var veldig rette linjer. Ok, jeg tror inngangen her der vi var, at jeg bare blingsa litt der. Ok, men da fikk vi litt oversikt. Eller å drepe squids, som bare det. Ah, selvfølgelig. Det er jo opp. Det er opp. Ok, vi er inne. Jeg er veldig glad vi kan ha Death Strider på. Kanskje hadde det her gått innmari sakte. Ok. Og det som er med de fiskene, de har thorns. Så hvis, når jeg skal slå på de eldre Guardians-greiene, så kommer jeg til å ta damage uansett. Fordi at når jeg tar skade på dem, så får jeg skade av dem på grunn av thorns, altså pigger. Men vi har thorns vi også, faktisk. Thorns 2. Så kan de få igjen. Så var det det å finne de, da. Det er jo ikke bare bare. Og det er så innmari... Oi! Der er den. Så innmari svært. Ok.
på med armor. Nå kan de se meg, så nå må vi være litt forsiktige. Ok. Kom her! Elder Guardian! Die! Yes! One down, two to go! Det jo faktisk tre av dem. Ok. Hører zombier også nå. Det var ikke det jeg hadde tenkt å slåss mot. Ta sjansen på å ta av den igjen. Ok, han kan ikke se meg. Da går vi videre. Ok, du kan ikke se meg du vel? Nei. Vi har fått en svamp. Det kan vi sikkert bruke til noe spennende. Not really. Ok, neste guardian. Kanskje skal sjekke her borte også. Jeg trodde det pleide å være en guardian i det store rommet, der hvor gullblokken er. Men det var det ikke. Det er kanskje litt forskjellig. Åh, der er den. Ok. På med armor igjen. Og så tar vi en. Hey dude. Two down, one to go. Det her går jo som hakka møkk. Bare healer litt grann. Det her går mye bedre enn jeg trodde. Nå har jeg vel jinxa det sikkert. Vi har ganske decent tid igjen. Med potions. Så freaky lyder. Okay. Ah! Jeg skvetter hver eneste gang. Nå har vi fått 5 nye minutter med mining fatigue. Det er jo flott. Okay. Hvor er den siste? Det er han som blir vanskeligst å finne, kan jeg tenke meg. Prøver neste level. Eller jo. Ikke det jeg spør om. Her da. Han er over meg! Ok, vi fant han siste. Ok. Nå er det... Har vi snart tatt boss nummer to, dere? Come on! Gjør mye skade. Alright! Uff, ta de folka her også. Han kan fortsatt se meg. Kom her! Der, ja. Vi greide det. Jeg har tatt to bosser på Ultra Hardcore. Ups. Er det en til her? Hvor fikk jeg damage fra? Åja, det er den der, ja. Gå vekk! Ok. Wow. Det var ganske intenst. Men faktisk mye enklere enn jeg hadde trodd. Da må vi egentlig bare vente i 3 minutter for å få vekk mining fatigue. Jeg tror jeg skal ta og oppdatere potionene mine. De går ut om 1 minutts tid. Men vi trengte jo ikke halvparten så mange potions som vi faktisk lagde. Det er jo greit nok. Ok, vi er usynlige igjen, så da bare sniker vi oss litt rundt. Vi kan jo utforske litt mer, selv om ikke det er flere bosser, så er det jo... sånn snus man kan se meg. Åja, da er vi ute igjen, ja. Han var jo rett der! Rett ved utgangen! Wow. Wow. Men ja, det er jo faktisk innmari kult byggverk, dette tempelet, eller monumentet. Jeg liker det veldig godt. Jeg liker veldig godt blokkene.
Det er 2 minutter igjen av mining fatigue, så vi kan ikke finne skatten enda. Skatten er der inne. Så den skal vi ta med oss videre. Vi kommer faktisk til å trenge det mot Wither. Jeg liker fargene og blokkene veldig godt i monumentet. Det er så frisk grønnfarge. Så lenge de ikke kan se meg, så er de ikke så farlige, de guardiansa. Det som det pleier også å være, er jo svamperom. Men jeg vet at det finnes ikke i alle templer. Men det har vært kult å finne, bare for å finne det. 1 minutt igjen. Hello, guardian. Det hadde vært ganske søte å ha som kjæledyr. Syns dere ikke det? Bortsett fra at de stikker når man klapper dem. Det er fascinerende dyr. 2, 1, 0. Der ble mining fatigue borte. Så, nå kan vi finne skatten. Der er skatten! Ja, sånn. De gullblokkene her skal vi bruke til å lage et OP-eple. Sånn enchanted golden apple stuff. 8 gullblokker. Og det eplet skal vi bruke når vi skal ta Wither. Det er planen. Jeg har lyst til å ta med en sånn, forresten. Den knuste. De her er veldig fine. Er det sånn at det her er den sterkeste lyskilden i Minecraft? Jeg mener noen har sagt det. Men jeg kan ikke confirm. Fullt her. Vi har nok fisk. Vi har nok rå fisk. Til en hel Minecraft-serie. Ta med litt av alle blokker, kanskje. Kan jeg mine meg opp her? Her var det jo ikke helt fullt med vann, da. Jeg har lyst til å mine meg rett opp og se hvor vi kommer hen. Ja, der er vi ute. Hva med her da? Her var det mer rom. Åh, der var vi ute igjen, ja. Ok. Dette er toppen. Da bare utforsker jeg litt her. Rated. Ten er det ten. Men ja. Nå har vi fått raidet vanntempelet her også. Og vi fikk med oss i hvert fall en av hver blokk, tror jeg. At jeg skal bruke det til noe spesielt, men det er som den endstone-blokka. Det er som en souvenir. Ok. Let's get out of here. Vi er ferdig. Veldig fint. Takk for besøket i vanntempelet deres, Guardians. Det var koselig. Ah, great. Ah, goodbye, sunlight. Ok, hvilken retning er
tilbake til båten nå. Tror det her. Tror det denne retningen. Yes. Åh, det var mange squids der. Dere burde passe dere, ellers så blir dere garden food. Nå ser jeg båten min der også. Da vet jeg i hvert fall at det er riktig vei. Men ja, det var en veldig god raid. Nå har vi bare én boss igjen. Den krever jo ganske mye forberedelse. Men aldri før har målet vært så nærme som det er nå. På med armor igjen. Ok. Da skal jeg bare komme meg tilbake til villagen, så ses vi der, folkens. Vi er tilbake i villagen. Og det regner fortsatt. Hvis jeg kan sove det bort, så hadde jeg... Nei. Det kunne jeg ikke. Vi har noen sånne grønne, fine prismarine blocks. Vi bare kan sette der. Veldig vakkert. Det er liksom et slags... Åh, nei, det gikk ikke. Hvordan lager jeg en sånn lysende prismarine block? Er det hele... Kan du fortelle meg det, Mr. Villager? Hvordan man lager en sånn? Nei. Det ble en sånn. Det var ikke den jeg skulle ha. Ja. Kanskje jeg kan finne ut av det til slutten av episoden. Men da har vi i hvert fall litt bevis på at vi har vært der. Legger det der imens. Ok. Da er det egentlig bare å forberede seg litt til å dra i Nether igjen. Vi må faktisk tilbake til Nether for å... jeg må lage meg en ny kiste. Det er alt for mye... Jeg har alt for mye ting. Tror jeg har noe tre her borte. Vi må faktisk tilbake til Nether og farme tre Wither-hode. Tre Wither-hoder, altså. Det kommer til å bli interessant. Det er jo faktisk en ting som jeg aldri har gjort alene før, som jeg har nevnt før. Det har alltid vært ganske mange som leter etter Wither-hoder samtidig, og da har jeg brukt sånn cirka 1-2 timer. Så mye kan skje i løpet av 1-2 timer i Nether. Og ja. Men vi har i hvert fall kommet så langt. Vi har tatt 2 av 3 bosser. Så jeg er fornøyd, uansett hvordan det her går, så er jeg fornøyd med innsatsen vi har gjort, ass. Men vi skal selvfølgelig gjøre vårt beste for å faktisk fullføre det vi har gått ut for å gjøre. Hadde vært litt kjipt da, hvis man liksom døde rett ved målstreken. Ok, vi må lage flere healing potions. Og vi skal lage det eplet. OP apple. Ok. Ah, really? Der. Overpowered. Awesome. Jeg føler meg ikke så overpowered, men det legger vi der imens. Så ligger det der og venter til vi skal ta Wither. Ok. Jeg kommer ikke til å ta det med i Nether, for da ender det med å spise det ved å ikke... Selv om jeg ikke mener det. Vi har dette sverdet her. Smite. Akkurat nå så trenger vi ikke sharpness lenger. Så jeg skal faktisk bli kvitt sharpness og erstatte det med Smite 4. Altså, sharpness er veldig bra. Det er bra mot alt. Men Smite, det er bedre enn sharpness mot undead. Så vi kommer til å gjøre mer damage mot Wither Skeletons og Wither med Smite and Sharpness. Så det er grunnen til at jeg gjør det. Ok, jeg skal fortsette å forberede litt og lage flere potions og sånn. Det trenger ikke dere se på. Så da ses vi igjen når jeg har forberedt inventoryen min litt til å dra til Nether, rett og slett. Jeg gjorde litt research. Og jeg fant ut hvordan jeg skulle lage en sånn lysende prismarine blokk. Jeg tror det var noe sånt. Ja! Sånn lagde vi den, for sikkerhets skyld. Jeg tror ikke jeg kan lage 2. Nei, det hadde jeg ikke råd til.
Men jeg kunne i hvert fall lage én. Og det jo bedre enn ingen. Spørsmålet hvor kan jeg plassere den uten at det ser helt teit ut? Åh! Iron Golem har en blomst! Den til meg? Åh! That's awkward. Jeg står her. Jeg her. Hvorfor? Den var tydeligvis ikke til meg, den blomsten der. Greit det. Bare vær som du. Rejected. Ok. Moving on. hvor skal vi plassere denne? Jeg tenker kanskje vi rett og slett skal plassere den opp på taket. Ja, vi gjør det. Vi plasserer den på taket. Kan jeg komme på taket herfra? Yes. Ok, så vi bare bygger en liten slags pipe. Det er ikke en pipe altså, det er bare, det er bare et monument på toppen av taket. Så vakkert. Det er det vakreste jeg noen gang har sett. La oss få litt oversikt her borte. Se på det der. Oh, so beautiful. Oh, amazing. Nå trenger jeg i hvert fall ikke leite etter huset mitt hver gang jeg skal inn der, for det har jo skjedd et par ganger at jeg ikke husker veien til mitt eget hus engang. Og noe som er litt ironisk er jo at i begynnelsen av denne serien her, så skulle vi ikke engang ha noe hus, men så endte vi opp med å bo her. Ok. Neste gang så skal vi i Nether, folkens, og finne Witherhoder. Jeg gruer meg som en... ja. Gruer meg, men det blir gøy for det. Vi snakkes. Ha det bra, folkens.